Da er vi på vei til handlingssentralen på Kløfta, for vi skal ha et lite pilotprosjekt. Vi skal skaffe oss bier på taket på rådhuset i Asker. Så får vi se om det blir vellykket, og om andre kan tenke seg å følge i de fotsporene. Det handler jo om bærekraft og å bidra til disse små insektene som er så viktige for planeten vår, rett og slett. Da er vi kommet frem til honningssentralen, og her skal vi plukke litt utstyr, kjøpe inn det som skal til for å starte dette spennende prosjektet. Og vi kommer til å starte med 3 kuber på taket på rådhuset vårt. Og som dere ser så har jeg også prøvd drakt for første gang, så jeg tror det er rimelig stikksikkert. Vi går bort og ser. Nei, det var 6 kuber. Nei, det var 3 kuber. 3 kuber, men så må vi ha ekstra kasser ettersom vi får honning, vet du. Ja. Så den nederste, som heter yngelrommet, det er der dronningen er, og legger egg og sånn. Og de ekstra kassen kommer opp, og det heter skattekasser. Okay. Da går dronningen ikke opp, men de arbeiderbiene går opp og legger fra seg honningen i de kassene. Så når den er full, så legger man en kasse til. Når den er full, så legger man en kasse til. Det er så mye å lære. Ja. Så spennende. Og nå har vi vært på shopping, og det er jo ganske utrolig mye utstyr som man trenger. Det var ikke jeg helt klar over, men dette er til 3 kuber i utgangspunktet, så det får holde i første omgang.